Okay, nye episode, nye muligheder, ny divisjon. Og den er høyere på. Så har den glede til feil rekkefølge, men Ivan. Vi kjører på. Det var poenget. Vi fikk ball... Nei. Jeg trodde vi fikk... Hver gang! Det er Mike Hunt! Du, vi har så mange ginger på dette laget at ingenting kan gå bra. Ja! Liksom Oscar... Det er andre folkene. Du, om helvete. Det var så bra! Ja, det går også. Det var den passningen. Så du var i passningsskiftningen. Oscar! Det var dårligere enn meg. Det var det. Det hadde blitt mål, hadde ikke kommet. Det var elendig. Fuck it. Hva er det? Hva som bilder? Han heter DJ Rogers eller noe sånt som var Ultimate Ginger. Åja. Det var et styk lyd. My god, altså. Takk, jeg øvde på den hjemme i hagen. Du sier det hver gang. Hva? Du kan få my god. Så danser han for å utmygge, ok? Vet du hvordan det skal utdanse litt? My god. Ja, det der ordspillet er så perfekt. Den tar jeg! Det er deres frispark. Hva fanken? Altså, FIFA, jeg har tenkt på så mange ganger å brekke den platen, for jeg har ikke lyst på det lenger. Clubs er viktig. Jeg har ikke lyst på det første gang jeg kjøpte den. Bullshit. Altså, det er så inkompetent. Du går bare sånn, nei, nå er det frispark til motsatt, bla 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 bla. Jeg begynner å grine, for faen. Han er svær som faen, han da. Ja, han svær keeperen, ja. Hvis Stian skal si en ting, jeg er jo som kommer til oss og gjør laget og kabere. Ja. Når du husker på at du er venstre og jeg er høyre. Jeg bare går rundt. Jeg vet det, du er sånn 90% på min sida. Jeg vet at dere kanskje ser at jeg sender deg det med Stian til jeg kager der. Han bare dribler, og så eller så mister ball, eller så springer han ned og fjører han over litt. Så jeg snøy dødlinja. Hva keeperen, dere er så feil at han ikke gidder å legge seg ned. My cunt igjen. My cunt is okay. Stian mister han antagelig meg om. Ja, nei. Skynd da. Så ser jeg i faen igjen. Så ser jeg i faen igjen. Ja. Åh! Det er forpassning. Assist gutt. Langskudd, Hussein. Det var den de keeper da. Hvorfor skårer dere hver kamp på? Jeg står 3 kamper på. Og kønt. Og kjøsning. Det er stubom. Nå visst du! Hei! Hva faen? Det var den fine passningen! Hva faen? Hvordan klarte du å gå til siden først ring først? Du er på deg rolle keeper, altså kjør den til kast. Altså du, jeg må skjønne hvorfor jeg ikke har så mange mål assist, for nå gjør det jo fint, men ja. Jeg er fremme. Jeg skjønner hvorfor jeg ikke har så mange mål. Så du har offside på, Oskar? Den ene hodeduellen jeg vinner, Oskar. Jeg får ikke se på meg. Så gjør han da igjen. Nei. Helvete, se han! Fy troll for et mål! Det er feiringen da, ekkel. Jeg skårte. Har ikke fått mål? Det var galt. Nå ser han gjøre sånn som du vet, fan, det er galt. Herregud, for et mål. Jesus Christ. If you're talking the hardest, geeks better pop up in your pools as an artist. Ja. Den der er fint. Ja da. Imponerende. Vi leder for egentlig. Jeg har ikke lang passning her to ganger, men ok. Men dere ser det 80% av oss. Oskar! Det er så fint. Så er det 3 gutter. Hva er det? Det er han! Stakker meg! Du takler meg! Vi vant! Ja, vi vant en kamp.